Nå har vi allerede sett at en annengradsfunksjon, det er en funksjon generelt som kan skrives på den måten her. A ganger x i a pluss b ganger x pluss c. Der a, b og c står for tall. Og der a må være et annet tall enn 0, fordi hvis a er 0, så blir andre gradsleddet borte, og da har vi en vanlig lineær funksjon, en første gradsfunksjon. Og så har vi sett at hvis a er positiv, altså større enn 0, så får vi, har vi en funksjon som krummer oppover, sånn som i den figuren vi har her. Positiv a krummer oppover, som i et smilefjes. Hvis a er negativ, så vil den krumme den andre veien. Det vil si at hvis a er positiv, så vi har den typen krumning, så har funksjonen et bunnpunkt, altså her nede, hvor den ikke kan bli lavere. Og hvis a er negativ, som krummer den andre veien, så vil den ha et toppunkt. Og det å finne frem til topp- og bunnpunkter ved regning er nødvendig når vi driver og jobber med funksjoner av forskjellige slag. Det er også nødvendig å finne de punktene som er etter a og b her, altså nullpunktene, det vil si de punktene der funksjonen skjærer x-aksen, og der y, eller funksjonsverdien, er null. Og vi skal se litt på nå hvordan vi kan finne topp- og bunnpunkter og nullpunkter ved regning. Det finnes flere måter å finne topp- og bunnpunkter, eller ekstremalpunkter, som vi kaller en fellesbetegnelse på, i forskjellige funksjoner. Den metoden vi skal bruke nå utnytter det at funksjonen til en annen, eller grafen til en annen gradsfunksjon, altså en parabel, er symmetrisk. Det vil si at hvis vi trekker en linje som går gjennom topp- eller bunnpunktet, så er den lik for begge sider, altså den speiler seg om den linja. Vi har en symmetrilinje. Men at hvis vi klarer å finne ut hvor den symmetrilinja går, så har vi også funnet hvor topp- eller bunnpunktet ligger. Og da har vi så før en gang at vi kan hjelpe oss med en ligning for dette her. Den er kort og greit sånn. X er lik minus b over 2a. Den er enkel, og den er det nødvendige å huske. Sånn at når vi har funksjonsuttrykket sånn som her, for eksempel, så kan vi sette inn b-verdien og a-verdien og regne ut en x, og det er altså den x-en som x-verdien som symmetrilinja går gjennom. Så det er at vi skjærer gjennom omtrent her. Så vi kan bruke funksjonen som vi har her som eksempel. Si at for den funksjonen så finner vi symmetrilinja ved å ta minus, og b er 4, så blir det minus 4, og deler på 2 så må vi bruke parenteser, minus 4 deler på parentes 2 ganger a som 2, sånn. Så da blir dette minus 4 over 4, og det lik minus 1. At en linje gjennom minus 1 er symmetrilinja til den funksjonen her. Og det vil si at den linja også skjærer grafen til funksjonen i toppunktet, bunnpunktet i det tilfellet her. Det vil si at den x-en her, det er x-koordinaten til bunnpunktet. Og når vi da skal finne y-koordinaten til bunnpunktet, så regner vi ut den ved å sette inn x-verdien i funksjonen og finne hva funksjonsverdien er. Og det er da f av minus 1, som lik to ganger minus 1 i a, pluss 4 ganger minus 1 og minus 2. Det første blir jo da 2 ganger minus 1 i annen, minus 1 i annen er pluss 1, så det første leddet blir 2. Så blir det 4 ganger minus 1, som er minus 4, og
minus 2. Og da ser vi at dette her blir 2 minus 4 som er minus 2. Minus 2 som er lik minus 4. Sånn at bunnpunktet er minus 1, minus 4. Og den metoden kan vi alltid bruke på andre gradsfunksjoner, altså finne symmetrilinja ut fra den formelen der, som gir oss x-verdien, og så sette inn x-verdien i funksjonsuttrykket for å finne funksjonsverdien, som altså er y-koordinaten. Så var det å finne nullpunktene, altså a- og b-punktet her. Det er de punktene som er sånn at, som har en x som gjør at y-verdien, eller funksjonsverdien, blir null. Sånn at det som er om å gjøre da, er å klare å regne ut hva x-en er. Så at vi sier at her har vi x-er som gjør at funksjonsverdien blir null, sånn at f av x er lik null, det vet vi. Og uttrykket for f av x, det er jo 2x i annen pluss 4x minus 2, så det er altså det som skal være lik null. Og her har vi et regnestykke der vi har en ukjent størrelse x som vi skal finne ut. Det vil si at dette er en ligning, men siden x er oppført i andre i det første leddet her, så er det en annengrads ligning. Så den kan vi ikke løse sånn som dere har lært å løse lineære eller førstegradsligninger tidligere. Og da er det sånn at her også har vi en formel. Den kalles gjerne ABC-formelen eller andregradsformelen. Og det er noe som dere må huske, rett og slett. Og den ser sånn ut. X er lik. Og i brøkstreken får vi minus B. Og så skal vi skrive pluss minus. Og i formelverktøyet så får vi til å bare skrive pluss og minus etter hverandre, da gjør formelverktøyet automatisk om til pluss over minus. Kvadratrot, slash med SQRT, og trykker Enter, så får vi den, parentes. Og der skal det da først stå B i A-en, minus 4 ganger A ganger C, og det er det som er over brøkstreken, og under brøkstreken har vi 2 ganger A. Så handler det egentlig bare om å identifisere hva B, A og C er, og sette det inn på riktig sted i formelen, og regne ut. Det kan være lurt, i hvert fall til å begynne med, å ta seg tid til å gjøre alle mellomregningene. Ikke prøve å gjøre for mange ting på en gang. Hvis vi holder oss til den funksjonen vi har sett på her, så ser vi her at A er lik 2, B er lik 4, og C er lik minus 2. Så da kan vi prøve å sette inn det i formelen. Da blir det først minus 4. En ting som er veldig viktig å huske på her er at hvis du har et B-ledd som er negativt, altså hvis det hadde stått minus 4, så måtte vi ta. Husk på at vi får med oss minusen når vi setter inn her, sånn at da vil det ha blitt minus minus 4. Det er kjempeviktig. Men her står det bare 4, så da blir det minus 4 pluss minus. Og så skal vi ha B i annen, det vil si 4 i annen. Minus 4, og A er 2, og C er minus 2. Og 2 ganger 2 under brøkstreken. Minus 4,
Og så kommer kvadratroten. Og da står det 16. Da ser vi at hvis vi ganger sammen 4 og 2 og 2, så blir det 4 ganger 4 som er 16 det også, men så har vi minus der og minus der, og minus ganger minus er pluss, da blir det 16 pluss 16. Her venter vi parentes. Vi tar en gang til, sånn. +16 der, og så får vi 4 under der. Sånn. Da har vi kommet så langt vi kan omtrent uten å måtte dele dette her i to regnestykker. Nå ser vi at nå hadde vi valgt tall som gjør at vi får ikke noe sånn veldig pene tall når vi regner ut kvadratrota her. Men det har egentlig ingen betydning. Nå får vi et regnestykke der vi skal ta minus 4 pluss kvadratroten av 32 og dele på 4, og et der vi skal ta 4 minus kvadratroten av 32 og dele på 4. Da blir det omtrent sånn, x lik. Minus 4, og så skal vi ha pluss, og kvadratroten av 32, hvis vi taster inn det på en kalkulator, så finner vi ut at det er ca. 5,67, 66, sier vi, deler på 4, eller x er lik 4, minus 5,66, deler på 4. Det første svaret vil da være 0,42 omtrent, hvis vi runder av litt grann, eller fast inn på kalkulatoren, minus 4, minus 5,66, deler på 4, så får vi at den er minus 2,4. Vi ser at det stemmer omtrent med hva vi kan se fra grafen her. X er lik 0,42, som er den verdien der, og x er lik minus 2,41, som er den verdien der. Da har vi funnet x-koordinatene også. Y-koordinatene er jo 0, selvfølgelig. Men siden vi skal finne koordinatene til nullpunktene, så er det viktig at vi skriver ut hele punktet. Nullpunktene er. Det første vil da være minus 2,41, y-koordinat 0, og den andre x-koordinaten 0,42,